For meg fra benken så er det helt tydelig at Kim er på ballen og blir meia ned i en taklingsforsøk. Og det er for meg soleklart at han blir satt ut av spill, og det er ingenting annet å gjøre da enn å vurdere om det skal være rødt eller om det skal være gult. Og straffe selvfølgelig. Ja, som vi ser her så er det jo et gjennomspill på Ojo, og Kristiansen kommer ut. Og Rune, kan fortelle selv hvordan du oppfatter den situasjonen? Nå har jo dere klept bort det at han var borte i ballen, så det ser jo at han nei, ikke... Nei, du må se nærmere på det her. Ja, nei, det er... Han er til og med utenfor 16 meter, så jeg skjønner ikke hva dere klager etter. Han er ikke... Ojo er ikke borte i ballen.